Ja, det første trodde jeg at det var veldig kjedelig. Trodde bare at jeg skulle sitte i et rom og lære om Jesus. Men det var egentlig veldig egnet for oss unge i dag. Altså, vi så på skam på konfirmasjonsundervisningen, liksom. Vi snakket om veldig mye som vi ungdommer går gjennom, og kanskje ikke snakker så mye om på skolen eller med foreldre. Det som overrasket meg mest var at jeg kunne være meg selv.